Og jeg vet ikke hvordan jeg skal si det, for liksom, man blir mer sjef over sitt eget liv, eller man har kontroll. Et ord. Kontroll. Mestringsglede. Tilfredsstillelse. Givende. Glede. Det er fantastisk. Positivt. Veiledende. Bedre helse. Det var to ord. Livsglede. Det er det jeg vil si. Mestringsfølelse. De er fantastiske, de som jobber der. Det er en glede å snakke med dem. De er du litt nedfor, så er de alltid flinke til å få det opp igjen. Fin og aktiv hverdag. Lykke. Helsemessig. Helsa mi. Ja, det er frihet i kroppen din. Så det har egentlig betydd alt, det. Akkurat de to faste dagene i uka, de er litt heldige for meg. Det er glede. Sosialt og aktivt. Ja, positivt. Den har hjulpet meg til å bli frisk, rett og slett. Det er det eneste jeg kan si. Frigjør det.